folkens. Da er det 5. desember, og nå er jeg på vei til et møte som er veldig, veldig, veldig spennende, og som forandrer, kan gjøre, store deler av hverdagen min etter jul. Jeg har vært så flink å pakke med meg frokost, fordi jeg har faen ikke penger til å... Eller jeg har penger, men jeg har ikke kort til å kjøpe meg frokost. Jeg må bare vise dere noe. Jeg skal egentlig opp om ikke så mange timer, men fikk så lyst på mac and cheese. Jeg eier jo ingen selvkontroll. Ja, ja, hei Marte. Beklager om jeg er trøtt på møte i morgen. Jeg var bare litt sulten og måtte for all del lage middag nå. Ja, jævlig digg da. Der er dere meg da, i et eller annet merkelig nøtteskall. Men jeg forstår ikke, fordi jeg har faktisk nå tenkt å bestille meg en legetime. Fordi at det går ikke an det her med at uansett... Altså, jeg var så jævlig trøtt når jeg kom hjem i natt. Jeg la meg i senga rundt 1:30. Og så sovna jeg. Jeg var så sliten. Og så sovna jeg, og så våkna jeg en time etterpå, og var lysvåken. Og det der er noe som skjer så å si hver eneste natt. Og det er så jævlig slitsomt, fordi jeg blir aldri uthvilt. Jeg våkner hele tiden. Jeg tror ikke jeg har hatt en hel natts søvn på et halvt år eller noe. Og det må jo være et eller annet gærent. Jeg har prøvd flere metoder, som å lese før jeg legger meg. Skru mobilen på sånn nattmodus, sånn gult lys-ish kind of thing. Det er ingenting som funker. Så jeg er nødt til å prøve å begynne på noen sovemedisiner igjen, for jeg gidder faen ikke, ass. Det er bare så kjipt å legge seg og vite det at jeg kommer ikke til å få sove på en time. Og når jeg først sovner, så kommer jeg til å våkne igjen om et par timer og være sulten, og da går jeg og lager meg mat. Og jeg kan lage meg mat også før jeg legger meg. Men da våkner jeg opp noen timer senere igjen, og jeg er sulten da. Altså... Kan ikke dere fortelle meg hvis noen av dere har det sånn da? Hvem er som har kjøpt inn disse gavene? En hver. Knøtt knutten. Hva er dette? Glow in the door. Det er glow in the door. Å, herregud. Fordi jeg er glad i deg, det er sånn jeg viser kjærlighet. Nå har jeg akkurat vært på møte, sitter på Nordic og tenkte å jobbe litt. Hei. Hei. Du tror på kameraet ditt. Jeg har akkurat vært på møte, og det gikk så bra. Jeg gleder meg så mye til å fortelle dere om hva det er. Vet du hva det er? Nei. Nei. Hva er det? Skal jeg si det? Ferdig jobba, fikk redigert hele gårsdagens vlogg, og nå så har jeg redigert frem, det dere har sett frem til nå, og nå har jeg ikke så mye mer å gjøre, så da tenker jeg at da stikker jeg heller hjem, selv om jeg ikke har så mye å gjøre der. Men greia nå, det er at har jeg mye å gjøre, så klager jeg. Har jeg lite å gjøre, så klager jeg også. Det er sånn, lær deg å sette pris på ting, Nelly. Så blir vi alle fornøyd. Men jeg tror egentlig at jeg burde sette litt pris på desember nå. Det kan være at jeg ikke har så mye å gjøre akkurat nå for tiden. Det har jeg bare gått av. Jeg har bare gått av å ligge hjemme og ikke gjøre så mye, og bare fokusere på meg. Å, Gud, så koselig at du Gud av meg. Hei, jeg sovnet en time. Nå så har jeg så lyst på poteter og fiskepinner. Så først skal jeg se med fiskepinner. Det hadde jeg og Sef ikke, men jeg skal ha fiskepinner, poteter, sånn der amerikansk blanding, er så sykt ding, og rømme. Og da tenkte jeg at jeg skulle pante litt flasker. Jeg fikk 35 kroner av Markus i Overgård, og så hadde jeg bittelitt småmynter selv. Jeg fikk faktisk melding nå av Sparebanken, de bare, hei, nå har vi sendt kortet ditt. Yes, så det er nice. Så jeg tenkte jeg skulle pante masse flasker, altså... Ja, det trengs... Sånn, mer enn det gidder jeg ikke. Jeg tror ikke jeg trenger mer enn det heller. Yes! Hallo, det kostet ikke 60 kroner engang, jeg... Åh, faen.
fader, nå sparer jeg penger, for å si det sånn. Fiskepinner, 4 kjempestore poteter, 1 rømme og en sånn her. Fy faen, jeg følte meg så jævlig fattig da. Går og kjøper bare first price, så å si. Og betaler med en pantelapp på min lokale Kiwi. Jeg hater egentlig den kjelen her. For den er så liten. Den er sånn alltid når jeg koker poteter, så bare blum, så bobler den utover hele konfyr. I don't need no man! Ja, men faen. Asj! Åh. Den var rotten inni. Og den first place, den var jævlig oransje. Jeg kjøpte jo ikke noe drikke da, det tenkte jeg ikke på. Idiot! Ja, ja, da får jeg bare lage saft da. Åh, herregud. Sørte jo meg en gang da. Faen, det var alt for mye. Herregud, den har blitt sterk. Det står 25% hele tiden. Hallo? Nå har jeg i hvert fall laget meg mat. Det ser ut som noe et barn har gulpet opp og litt sånne farger ved siden av, men det er veldig godt da. Jeg har en sånn tendens til å liksom mose maten min. Kom igjen da, forpurte. Ja, ja, får jeg gå ut igjen da. Stopper den på 25. Jeg har ikke tid, maten blir kald. Jeg skal i hvert fall se episode 3 i sesong 2 av Stranger Things. Jeg har fått helt hekta på den serien, og jeg gruer meg til den avgjør. Hei, ja. Nå så har jeg ligget og sett på Stranger Things i 2 timer eller noe. Og halvveis lå og sov. Men siden klokka bare er sånn 7:45, så kan jeg ikke legge meg enda. Jeg skal til frisøren i morgen, jeg skal til klokka 10, så jeg må prøve å legge meg tidlig, men jeg vet at jeg kommer ikke til å sove ansett. Men jeg bare tenkte fordi jeg bestilte noen greier fra Bli Vakker, faktisk, for noen dager siden, så jeg tenkte jeg bare kunne vise dere hva jeg har fått. Altså, for det første, sjekk den her. Jeg elsker Makeup Revolution sine paletter, fordi de har så sykt mye fine farger. Og så er de så sykt pigmentert også. Look at these, den har en jævlig dårlig lys her da. Det er akkurat sånne her farger jeg elsker, sånne jordfarger. Og så kjøpte jeg meg en ny, fordi greit, jeg hater, eller jeg hater ikke, men jeg bruker jo bare den her Anastasia Dipla greia. Så nå har jeg prøvd å kjøpe inn fra NYX for å se om det er bedre, men for faen så liten den var. Når jeg fikk den, jeg bare, what? Dette her holder jo til et halvt bryn, liksom. Ja, men, ja, det ser litt mørk ut. Men jeg tenkte jeg skulle prøve det neste gang jeg sminket meg. Og så, jeg er litt vågal, fordi jeg har ingen røde leppestifter, eller lippegreier, hva heter det, matte. Jeg hater å ha shiny lepper, så jeg kjøper bare sånne her matte. Å fy faen, den var rød. Oi, oi, oi. Oi, oi. Hva slags merke er det her egentlig? Jella, jella, LA girl. Har dere hørt om det før? Jævlig fin da. Men altså, ja, nå må jeg på bad uansett for å fjerne det her. Så kan jeg liksom godt prøve å ha det på leppene. Mhm. Jævlig vanskelig å bare, oi, se meg selv i den bitte lille dritten her. Og så er jeg så, oi. Wow! Det klarte du bra. Ja, jeg vet ikke hva jeg driver med. Mhm. Ja, bortsett fra at jeg ser ut som søstra til Miranda Sings, så var jo fargen veldig pen da. Jeg ser ut som fucking Miranda Sings, men det får bare være. Her ser man fargen mye bedre. Jesus! Den var fin da. Nå er ikke jeg helt sånn red lips person. Wow, så går det ikke helt vekk heller da. Så har ikke jeg sminkefjerner heller, så det var veldig fint. Ja, ja. Så jeg bare har røde lepper da. Very nice. Jeg får det ordentlig vekk, og så er leppene mine sånn klistret da. Åh. Jeg tenkte egentlig jeg bare skulle jobbe litt. I en times tid, sånn. Svare på litt mailer, kanskje. Og så videre. Og så får vi bare ses etterpå. Jeg vet ikke helt hva jeg skal fy faen i leppene der. Hva faen er det her? Nå ble klokka plutselig veldig mye her, så
Jeg sitter og ser på Stranger Things, og jeg har ikke klart å legge det fra meg. Det er sånn, ok, etter den her skal jeg legge meg, og så bare det blir den jævla cliffhangeren, så er det ok, jeg må se det, se litt til. Ah. Jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle finne noen dagens spørsmål. Og dagens spørsmål er fra en som heter Madeleine Haaland, som skriver: i en video fortalte du at du generelt er glad i julen, men ikke selve julaften. Du sa også at du kunne snakke om det, og om hvorfor. Jeg er litt nysgjerrig på det. Så hvorfor gleder du deg ikke, slash liker ikke julaften? Og det her har jeg nevnt i vloggene fra i fjor også på julaften. Og jeg tror at jeg har nevnt det litt sånn smått, men kanskje ikke ordentlig. Så jeg kan prøve å forklare det. Det er ikke innviklet. Det er det at altså, jeg har alltid likt julen, og egentlig alltid også likt julaften. Men jeg husker ting begynte å forandre seg når mammaen min ble vegetarianer. Hvor gammel kan jeg ha vært da? 12 kanskje, og vi pleide alltid å feire julaften ute hos bestemora mi. Alle spiste kjøtt, og det var liksom den typiske juletradisjonen. Og jeg husker kusina mi når hun bodde på Gol og sånn, så var liksom hele familien samlet hos bestemora mi da. Og det her er absolutt ikke, altså det er ikke noe feil i det hele tatt. Mamma ble vegetarianer, og da husker jeg det at jeg begynte å se at mamma spiser ikke kjøtt, skulle ønske mamma spiste kjøtt. Jeg var ung, ikke sant? Og det å være vegetarianer når jeg var 11 år, det var jo ikke en så normalisert ting som det der nå. Så jeg husker at jeg ble sånn, skulle ønske mamma spiste kjøtt. Og så ble det sånn at vi ikke feiret jul med bestemor lenger. Og det hadde ingenting med at mamma ikke spiste kjøtt å gjøre, det bare ble sånn. At vi ikke feiret jul der lenger, og så flyttet jeg fosterhjem og feiret jul der. Usikker på om jeg feiret jul. Nei, jeg flyttet i mitt første fosterhjem, og da feiret jeg, det var den første kjæresten jeg hadde, så feiret jeg jul hos han. Og så et halvt år før julen etter, nei, hvordan var det der da? Jeg feiret en eller to juler hos han, første eksen min da. Og så ble det slutt med han. Jo, fordi mens jeg var sammen med han, første eksen min, så skjedde det noen greier i det første fosterhjemmet som gjorde at jeg var nødt til å flytte til et nytt fosterhjem, altså Ingen og Torolav. Så da andre år eller noe sånt, så feiret jeg jul med de. Og så fikk jeg meg en ny kjæreste, og da feiret jeg jul med hans familie. Og så ble det slutt, og da ble jeg sammen med han som dere husker, Anthony. Så da feiret jeg jul med dems familie, ett eller to år. Så ble det slutt, og så feiret jeg jul hos Ingen og Tor Olav. Det er vel egentlig basically det at jeg føler at jeg ikke har noe sted som jeg hører hjemme på julaften. Jeg vet at jeg alltid har faren min og så videre, men jeg har ikke så å si kontakt med han i det hele tatt. Selv om han forteller meg at jeg er hjertelig velkommen til å være der og så videre, så er det sånn at når vi snakker ikke en gang i måneden en gang, så blir det veldig unaturlig for meg å bare feire jul der, bare fordi han er pappaen min. Jeg har ikke det forholdet til han. Så det er liksom, nå de siste årene, så har det jo vært hos Ingen og Torolav som jeg feiret jul, og jeg koser meg, det er ikke det. Men det er litt den der følelsen av å ikke føle seg hjemme, fordi jeg vet at jeg er ikke i dems familie, jeg er ikke dems kjøtt og blod. Så derfor er jeg ikke så veldig glad i julaften, fordi jeg føler meg ikke hjemme noen steder. Så en av mine største ønsker er jo det at etter hvert med årene at jeg får meg en familie, og at jeg på en måte kan gi mine barn da en fast juletradisjon. Så julen har egentlig alltid vært veldig vanskelig, fordi at jeg, altså hvem er det jeg har kontakt med av noen i familien min? Ingen. Så det er litt kjedelig, men sånn er det, og det er liksom ikke noe jeg får gjort noe med heller. Så der fikk du svaret på det. Yes. Men jeg legger meg. I morgen blir det frissa. Da tror jeg vi skal gjøre det lysere. Så det gleder jeg meg til. Jeg skulle jo egentlig dra dit rett etter Thailand-turen. Altså bare noen dager etter jeg kom tilbake fra Thailand. Men så har jo ikke jeg vært helt i form. Jeg har jo vært litt up and down, sånn at det har blitt utsatt litt. Og så har jeg hatt mye med Giving Tuesday å gjøre. Og så har jeg bare ikke hatt tid og ork, rett og slett. Så det blir digg å komme tilbake igjen. Men jeg håper at dere likte vloggen, selv om den var litt kort. Eller nå vet jeg ikke hvor kort den blir, for nå har jeg filmet ganske lenge. Men jeg håper at dere likte den. Og hvis dere hadde skrevet en tommel opp, i morgen så skjer det litt. Fordi for det første skal jeg til frissa, for det andre så skal jeg kanskje være en eksamensoppgave til Ole Johannes, der han kanskje skal ta noen bilder av meg. Er det noe? Vi får se. Men vi snakkes i morgen. Hei da.